Grunnen til at skolen var så spesiell for meg var at den ga meg muligheten til å være sosial med så mange fantastiske mennesker. Grunnen til at skolen var så bra for meg var fordi at jeg fikk drive med en hobby jeg likte, uten at det var for mye sånn, vanskeligheter med det. Det var frie tøyler på en måte. Jeg har fått venner for livet og lært meg masse som jeg ikke kunne fra før. På Follo folkehøyskole fant jeg meg selv og krøllene mine. Jeg fikk gjøre det jeg likte å gjøre hver eneste dag, og så var det en fin overgang fra VGS til studier. På Follo så fikk jeg muligheten til å ha et år for å slappe av og finne meg selv, og det er jeg veldig takknemlig for. Follo hjalp meg å finne ut hva jeg hadde lyst til å gjøre i livet.